I Norge har vi ulike nettsystemer som brukes for distribusjon av lavspenning. I historisk sammenheng har Ethernet vært det vanlige i Norge, med unntak av noen områder i Vestland og Agder der det har vært brukt TT-nett. Fra starten av 1990-tallet har så å si alle nye anlegg blitt bygget som TN-400-volts-anlegg. Vi skal se på forskjellene på ulike nettsystemer og fordeler og ulemper ved dem. Nettsystemene er angitt med bokstaver. Den første bokstaven forteller oss hvordan nettselskapet har koblet transformatorens nøytralpunkt til jord. Den andre bokstaven forteller oss hvordan utsatte deler hos kunder er tilkoblet jord. Utsatte deler er konstruksjoner og apparater som kan berøres og normalt ikke er spenningsførende, men som kan bli det som følge av feil. For noen systemer er det i tillegg flere bokstaver, og disse forteller oss mer om forbindelsen mellom transformatorens nøytralpunkt og kundens utsatte deler. Ethernet. I står for isolert. Og T står for terra eller jordet. I viser at transformatorens nøytralpunkt normalt ikke har forbindelse til jord. Og T-en viser at kundens utsatte deler er jordet lokalt. Skulle det oppstå en jordfeil, vil det gå en liten strøm mot jord, siden transformatorens nøytralpunkt ikke har forbindelse til jord. Og berøringsspenningen vil ikke bli farlig høy. Grunnen til at det i det hele tatt går strøm til jord, er at det mellom jordsmonnet og linjer kan oppstå en kondensatorvirkning, og litt strøm vil derfor finne veien tilbake til transformatoren. Denne strømmen kaller vi kapasitans. Kapasitans oppstår også mellom jord og kabelnett. Dersom det i en transformatorkrets er en jordfeil, og det oppstår en ny jordfeil mellom jord og en annen fase, vil jordstrømmen kunne bli høy, siden den nå kun begrenses av motstand eller resistiviteten mellom jordringene for anleggene med feil. Er strømmen tilstrekkelig stor, vil vernet i en av installasjonene bryte strømmen. I et Ethernet er det disnoiteren, eller gjennomslagsvernet, som sørger for at transformatorens nullpunkt normalt er atskilt fra jord. Disnoiteren virker som en sikkerhetsventil, og fungerer som en omvendt sikring mellom transformatorens nullpunkt og jord. Dersom spenningsforskjellen mellom nøytralpunktet og jord blir for høy, kobler disnoiteren nullpunktet og jord sammen, og strømmen ledes til jord. På den måten verner disnoiteren transformatoren og andre komponenter i nettet mot skader som kan oppstå som følge av farlige høye spenningsforskjeller. Ved lynoverspenninger skal disnoiteren, etter at overspenningen er ledet mot jord, bryte forbindelsen til jord igjen. Men dersom ikke dette skjer, kanskje som følge av svikt i overspenningsvernet eller en stående feil i transformatoren, så er anlegget blitt et TT-anlegg. Det er derfor viktig med hyppig kontroll av disnoiteren. Siden IT-anlegg kan drives selv om det oppstår en jordfeil, er det det eneste systemet som er tillatt til forsyning av kritisk elektromedisinsk utstyr på sykehus eller til lys i gruver. I Bergen og noen andre kommuner i Vestland fylke og i noen kommuner i Agder fylke, er det brukt TT som nettsystem. I TT-nett er både transformatorens nullpunkt og kundens utsatte deler koblet til lokal jord. I Ethernet er transformatorens nullpunkt isolert fra jord, mens i TT-nett er nullpunktet direkte jordet via en jordkniv. Når det gjøres målinger for å finne jordfeil i en transformatorkrets, kan det være behov for å åpne jordknivforbindelsen.
En gjennomslagssikring sørger da for å beskytte anlegget og virker på samme måte som disnoiteren i et IT-anlegg. Men i normaldrift er jordkniven alltid innkoblet. I TT-nett har jordfeilstrøm en enklere vei å gå enn i et IT-nett, siden transformatorens nullpunkt har god forbindelse til jord. Men resistiviteten på veien fra utsatt anleggsdel til transformator kan variere mye. Det kan gjøre det vanskeligere å beregne utkoblingsvern og utkoblingstid ved jordfeil. Berøringsspenningene i TT-nett kan bli høye, og utkobling skjer ved første jordfeil. I de samme geografiske områdene i vest og sør finnes også et system som kalles 230 volt TN-nett. I dette nettsystemet er det definerte forbindelser mellom utsatte deler og transformatorens nøytralpunkt. Forbindelsen kan være en egen leder i kabel eller en separat jordleder i grøft, eller en kombinasjon av leder i kabel og jordleder i grøft. Systemet kan sikre rask utkobling ved jordfeil, men forbindelsen fra installasjon hos kunde til transformatorens nullpunkt fungerer bare som jordforbindelse og kan ikke brukes som N-leder. 400 volt TN-nett. I TN-nett er transformatorens nullpunkt koblet direkte til jord. Og N, som står for nøytral, viser at det er en egen forbindelse fra utsatte deler til transformatorens nøytralpunkt. Siden 1990-tallet har så å si alle nye forsyningsnett i Norge blitt bygget som 400 volt TN-nett, eller nærmere bestemt TNCS. T viser igjen at transformatorens nullpunkt er direkte jordet. N betyr at utsatte deler hos kunden og transformatorens nøytralpunkt er forbundet gjennom en nøytralleder. C står for kombinert. Det betyr at jord- og nøytralleder er kombinert i samme leder fra transformator til installasjon hos kunde. Jord, eller protective earth, blir slått sammen med N og kalles PEN. Hos kunden blir C-en igjen splittet, og derfor bokstaven S. Installasjonen har fra splitten ved første fordeling nå egen nøytralleder og egen jordleder. Ved enfasete anlegg vil tilkoblinger bli gjort mellom L og N. Nettspenningen hos kunden finner vi ved å dele 400 volt på roten av 3. Resultatet blir ca. 230 volt. Spenningen mellom jord og L blir også 230 volt. Men mellom N og jord måler vi 0 volt. Siden jord og N har samme potensiale. I nettsystemer med 230 volt ser vi at spenningen mellom fasene også her er 230 volt, men mellom jord og hver fase er spenningen ca. 133 volt. En fordel med 400 volt nett er at det gjennom samme ledningstversnitt kan transporteres betydelig mer effekt enn i et 230 volts nett. Utstyr som krever trefaset tilkobling må være tilpasset 400 volt for tilkobling til 400 volt TN. Og ved trefaset tilkobling til 230 volt nett må utstyr være laget for denne spenningen. Siden den europeiske standarden er 400 volt igjen, kan det i noen tilfeller være problematisk å få trefaset utstyr beregnet for 230 volt. IT-nett kan også i noen tilfeller by på problemer ved ladning av elektriske kjøretøy. Uansett nettsystem er det et forskriftskrav at elektriske anlegg ikke skal utgjøre fare for personer eller dyr, dersom utsatte deler blir spenningssatt. En innretning som sørger for å oppfylle dette kravet, er jordfeilbryteren. Jordfeilbryteren kan være felles for alle eller flere sikringskurser i installasjonen. Men i moderne anlegg er ofte jordfeilbryteren bygget sammen med automatsikringen,
og et slikt vern vil koble ut den spesifikke kursen med jordfeil, kortslutning eller overstrøm. En egen indikator viser om strømbruddet skyldes jordfeil.